I løpet av sommeren så kommer mange nordmenn til å befinne seg på en eller annen festival. Derfor har vi invitert tre selverklærte eksperter på området. Slik ser det ut når P3s mest populære program Radioresepsjonen har frie tøyler på HV-festivalen. La meg være ung! Hva slags white-ass nazi-festivaler dette er, nigga bitch! Aha, bitch! Radioresepsjonen elsker dere! Yeah! Yeah! Rock and roll! It's already, it's already done. Oh, oh, oh. It's already done, baby. Oh, yeah. Oh, yeah. Ingrid Olava, finnes du i gradet? Ta godt imot Steinar Sagen, Tore Sagen og Bjarte Kjøstheim. Det var fra HV-festivalen I fjor. Ja, tusen takk. Takk. Ja. Riktig. Hva det sterkeste minnet derfra? Det jeg tror faktisk det sterkeste minnet var da vi vreka låta til Ingrid Olava. At vi solsitter, ja. Ja, vi prøvde å liksom være litt sånn tøffe og hiphopaktige, men det falt selvfølgelig gjennom. Vi sang jo så godt vi kunne, følte jeg, men jeg hadde ikke trodd det liksom var så dårlig. Ja. Men vi var helt med på det, antar jeg? Ja, hun var veldig motvillig, for hun ville ikke liksom ødelegge den rockekredibiliteten sin. Men det klarte hun jo med glans. Hun lo med og sa, ja, så charmerende. Det var ikke charmerende. Men hvis Ingrid Olava ser på nå, så beklager vi jo på det groveste at de ødelagte sangen hennes. Altså. Ja. At karrieren hennes ødelagt så tidlig, det veldig kjærlig. Men dere skal tilbake til HV-festivalen I år. Ja. Hva du gleder deg mest, Bjørte? Jeg gleder meg mest til å treffe igjen de som hører på oss. De som vi vanligvis bare har kontakt med på sms og på mail og sånn. I fjor så var det jo et par tusen stykker som satt og så på oss lage radio. Og det en absurd opplevelse og Jeg gleder meg til å få det kicket igjen, rett og slett. Det veldig, ja. Det veldig sært å dra og se på et radioprogram. Altså, tenk litt hvor sært det faktisk Ja. Hæ, kommer det et radioprogram til HV? Det går vi å se på! Og 2000 mennesker, men dere får møte fansen face to face, da. Det ja. Hvordan ser de lytterne som står lengst fram, hvordan ser de ut? Jeg hadde kanskje forventet meg en litt mer sofistikert og aristokratisk gjeng, men det ganske unge rølpere som helt frem, som gjerne går I bar overkropp fra mars til oktober. Det skir festivallivet. Det et representativt utvalg av den unge norske befolkningen, vi tror. Absolutt. Men hva den største forskjellen av å lage radio fra et studio I Oslo og på festival, Steinar? Det største forskjellen at Bjarte begynner å snakke veldig høyt. Altså han tror han plutselig så har man liksom ikke mikrofon, men det har vi jo da. Jeg jo veldig redd for at jeg ikke skal høre hva jeg sier, har en spesiell dialekt og sånn, og det viktig at det kommer frem. Han snakker mye tydeligere for man skal nå ut til så mange, men ja. Altså, I fjor så lagde vi en duell der vi vasket dassene på Øya-festivalen. Det var forholdet til Vi brakk oss litt, kanskje. Men hva deres forhold til liksom, det sanitære på festivaler? Jeg var for et par år siden som var på festival I en liten by utenfor London som heter Guildford. Og der så jeg Simple Minds, de så på scenen fantastisk, men midt under deres sett da, så måtte jeg på toalettet, så jeg gikk opp på herretoalettet som bestod av en 5-6 meter brei eller lang tisserenne, da, om man kan si det sånn. Problemet med den tisserennen var bare at den ikke var helt bein, da, så den helte litt nedover, og det var tilfeldigvis bare plass helt nede til venstre der. Tisserennen var liksom på det laveste, men det passte fint, for da rakk jeg jo opp. Og mens jeg sto og holdt på med mitt, så bare merket jeg sånn I sidesynet her at det var et eller annet på vei mot meg. Og så snur jeg meg, så ser jeg bare en tsunami av urin som kommer nedover den renner. Og I den tilstand som jeg var I dag, så var ikke reaksjonsevnen min så rask at jeg klarte å komme meg bort. Så jeg fikk jo hele den bølgen over shortsen min og t-skjorte og skoene mine. Ja, da, da tenker man ikke så mye på det at det tross alt sterilt. Nei. Urin det reneste hva som finnes. Ja. Helt til slutt, Steinar. Øl jo en viktig del, vil jeg si, av festivallivet. Mm-hmm. Vi vet at du helt rå til å drikke øl fort. Ja, altså, jeg kunne vært beskjeden og sagt, nei, jeg ikke så, men jeg ganske rå. Ja. Her det halvliter. Ja. Hvor fort klarer du å drikke den?
Nej, alltså jag bör klara det inom 5 sekunder I alla fall. Ja, jobbar då. Ja. Hör då vad tror gutta? Jag alltså vanligtvis pratar jag si 2-3 men du klarar det. Du klarar det här på TV då så det. 3,5 sekunder. Det är nog du måste klara det när du. Har du noe, du står ja? Nej, jag liker att stå för då får man liksom rydda. Du har en nedtelling? Jag går ta nedtelling. Okej, då börjar vi. 3 2 1 Så! Åh herregud. Tusen takk for at dere kom. God festivalsommer. Radioresepsjonen din har vært Steinar Torvald.